og i Mumidalen og øys regnaði. Det var nästan som hei onkur tidsi proppen ur i erva og nu ikkje fann han attor. Her var utrolig vått, alla stedene. Mamma, kan jeg slippe låna hesa? Ja. Og henta næsna? Hva skal du bruka det til? Sier ikke. Et løntarmål. Du kan øya glasset, men jeg vil ha breibakka nattur. Ups! Oj! Da hundans räkne. Hur ser nu så ut? Himmel! God morgon, Mumi! Nu da grukkot. Vad takst du vi? Nekrar tujande kanningar. Frölukt! Det är hålda så att du veis nu av hova för plantor. Vad är det du kannar? Jeg helt med suttja en flottan sjåhøst. Innan djura fröjer anki av hova ska finna lite mun. Det är inte som i plantefröje. Her han. Jeg fikk han, Nordra! Det kan færre. Pappa? Kvätter av vasse? Ikke. Allt enga så väl att det hur räkna Mumi. Helst det? Jo. Nei, jeg husker at det første av ødel må vise mumritjana. Hva? Hva gjør du her? Nei, jeg har ikke. Ikke likva, jeg sa det vel. Det ikke utan å gjemme sultetøysglas. Men hva gjør du ut i? Jeg har ikke ut i. Hvor krekk var du da så? Vi skulle jo eisen endelig renne med en luktemån.
Pullarskåt? Så varda som I helt. Det kan ikke være annet enn en lydel dreke. Han har bra skål over niv I reknen, og jeg vet jo på at han aller seneste dreke I verden. Det utroligt. Og gjør det etter klokken, nå skal du takke låtje av, så først du luft. Nå, var det ikke bedre? Du Mumi så luttle viner? Ai, au! Du brente meg! Du øyle under og grummer og åregne luttle dretje? Du skal være min luttle viner, helt du ikke det? Jeg skal ansa vel etter der, og du skal slippe sove kottan og kommer om nottene. Men du måste vara går hungraver. Nu skal jeg fære nattkurvene kommer av vite om ikke også man være som der damer. Her akkurat godt til døgn. Oj! Pullarskåt som du raskor. Mumi, vi äta nu. Ja. Nu bojar du så fytter her og gjørst onka olloko, ha? Jeg skal røyna skunta meg attor. Skulle det snart ikke äta tjokken ut, ja? Han her utanfyrir. Han veri skjolter. Og Jan, så kunne vi byrja. Onker hever løndarmal I syltetøyskrukke. Nå, hva sier du? Au! Jeg små løndarmal som føysa. Mummi mamma, ik fant det fanner vid hyllen. Breibakkan tja mer. Mumi, jeg sier at jeg vil til heve han attor. Og så mamma, her var neka som var så spennende at jeg pura glemt han. Og det ikke ilt at gita hva det tever. Fekst du okkur vid bakkan, Mumi? Ja, det gjør han, og nu krekvar han opp I kameren til seg. Halt gåk. Kanska vil Mumi heva sitt løntarmal fyrir seg sjolvan. Ja, og da nutja døyri tjån bøyter. Hev da bitet tesleie, vat det? Nei, så er jeg bit I atter. Hever du en leintarmal som bøyter, Mumi? Om du så lydde at det for vi en sultetøysglase, man ikke byta særlig fast. Han skal onker ferna sauna blåsikvarer og skorpioner, etla risa stor tusenbein som fjölkas 1000 for noen minutter, etla sjåormar og skjepelser som gjør så stor som de aller største fjøtlene I Mumidalen. Hikk såleis fjölkas der, og så kommer det snujtjant og eta kun öll om nottena. Jeg hever bare 1000 bein. Det kan være til 1000 bein ur rymdene. Men vi fikk hva gjørende. Hikk han skal dotter nira hjørna vi regner noen. Ja, det regner jeg vanlig ytterlig kjær. Det var visselig ikke vanligt regne. Nakra hyljenon lukka stor som tjadner. Hva ber jeg nu? Jeg må bare... Månde vet ikke gita rate. Han atla kanska vise okkur løntarmalet tja seg. Og svever du, det man trøntja til. Mamma, jeg fer iver til mumrek nu. Du livre eta? Ja, du må si og vite at det ikke må for inn I kameret til mamma. Det har vi ringet til dem sjølven. Jeg skal ansa etter at ånden fyrir inn I kameret tja der, Mumi. Jeg veit han for å fortelle mumrikket da. Og vi tar ikke vita. Mumrikur og han jo beste viner.
Hei, mumrikor. Hei, Først av fisk atter. Karsten søtte meg at jeg fikk 5 skolgar det skulle jeg fra surretter. Sårøtter? Det mener du ikke. Jeg kjøpte ikke vi sårnån. Men vet du den ikke kommet enn? Det veit jeg vel, men Karsten sier ikke av onken. Det er rævlig å huksa seg, så blir jeg pura ensammatler. Ja, og hver skal jeg så si at mine lantarmann? Ja, kom vi, jeg skal vise deg noe. Nå? Ja, Ja, jeg kan kanskje fiske settene. men legg ikke ui a røyna. Jeg skal jo ha 5 skolgar. Legg ikke ui med mørker, der tek ikke at alt regner. Kom nå bare, øyen reisen i alt og øyeslig. Kanskje hever du rett. Hva er det du atler å vise meg? Kom. Ja. Hev du nekran du sier en dreka, mumrikor? Sjálvsagt ikke. Det lengst siden i utdeier. Det varst du vel. Ein kunde kanskje være etter, og onkel kunne ha fengt han. Det man ikke være. Han kanskje så lydelig at han får være i sultetøsglaset. Tui trygg vi ikke fyrir jeg har sett av i mun egni eion. Men sjálvan det negg løye i hese ver. Hva han? Mamma lovet at han ikke skulle slippe inn. Og her han helter ikke. Du hei ratt, Mumi. Hæ? Her han. Ha. Ja, hatt det en dretje. Og så søren han stoppen her opp. Han kan dette nøyer. Statt pennast til Luttelmoen. Jeg skal komme beina veien. Nå skal mamma komme opp og bjerga til. Kom så, Luttelmoen. Du skal ikke fra benchen. Ikke fra benchen. Ikke hender. Kom bare. Jeg halte du gjør meira skea enn gagn. Let han bare få fri, han kommer nyer, ta han over ho a koma. Drekar ikke endelig så hjelparleis. Men han så lydel. Kom nu. Skylder du det ikke? Nei. Oi. Han flyr, dretje flyr. Kom ned til mamma, lille dretje. Han sier etter du ikke flyr mot jonkron. Au. Oi. Han sier etter han ikke bytte det. Nei, hikk. Han mover neier døyre. Jeg halte at hun dama til. Så hatta var lantarmålet tjatar, Mumi. elskeligur. Gå se øytran. Han hever han ikke navn. Han ikke fitter, han bare lydelig ljótur og meinfusin. Få løyt at det bægen, lukla mor. Ti bæra. Au! Nei. Nei, kjærlig, altså. Og du, han beit okkon ødel. Utan mumrik og til knæsande åratvois til halvtid. Kom nu, bøyt mumrik i nøsena! Jeg har ikke sett så skaft. Og en sann i halvtid han røyner å hita mumrik i kaffe. Utroligt. Og du, ber han ikke brenne mig finna på? Ja, nu godt. Ta han veri store kunne vi hava han i fyrtjallaren og spæra en håp av brenne. Ta veit det bæra til helt sikkert. Nei, ta gjør vi ikke. Borste vi der borta floa.
Færa hundan og til der. Han helt at du alltid teka flona, Jonon. Jeg skal teka han røyner og gjemmer for 3 ena per 3. Kom til Mumi, lille moin. Oi. Manga takk, Mumi mamma. Vi suttjast atter omkring dagen. Her får han ikke an. Han vil släppa til Mumrik. Og kun ötlund dama Mumrik. Han borter av sin drekin. Han ikke borter. Mumi, skal du ikke teka drekan opp av kameret tja der? Og han flytt så stavet der. Manna nekran til for å komme attor. Hvor mest var han færre? Han var så fitter, Mummi. Nu sitter han ivalest långa axlen av Mumrike. Mumrike är över hitcha för att sora till första dagen och då kan han så bara fylkas vid honom. Han ligger så välfint. Min neja slutle Mumi. Nu kjøtt mist. Flikk nu heim til Mumitrøtle. Fær nu, flikk nu av sted. Jeffs nu vi er sånn. Nu må Mumi landjas dette. Tu staselig, og det har jeg vært stolt til å haft det, men så er Mumi blitt kjetter. Her er å. Ops! Så leis hatta vet han fymte. Fars du nekka? Det gonger, først du lekt. Ja, et fitt strekje, ja. Så vær du sveng. Vil du ikke hava fisk? Og hva vil du hava til 4? Gje meg en beina. Sikl hentan så lengt borste som tilber. Ja, og hva så? Så let du han færa onkestane her nekva floer er. Sier du flor? Ja, Hva er du i menne? ein løytel drek. Han dretje? Han går ikke elda? Men han er førefyrt, så gløy ikke hava låtje av, men let han få luft av og annars køttnar han. Dette var slutt for 5 skolkar. Stokter skolje smakka vel. Hei. Hei, Hver er han? hver er kør? Dretjen sjålande. Kom han ikke til togn? Nei, jeg helt han sve oppi av kameran kjent her. Nei, jeg lette han slippe ut. Nå ja, små i dreka gjør som teim og lister. Så ikke tar jeg flove, gleima tar alt om hver tar er og hva tar av kjent. Fekst du altså 5 skolkanar? Nei, du hei ratt, og ikke tog i det. Ikke? Så nu fer jeg ongan ved. Så du verer her? Ja, jeg er i kjørs på at sikker varst du. Jeg gjør i alt det som kort.